alle imot terror. Når justisministeren med vilje misforstår andre partiers intentioner, når hun fyrer opp under konspirasjonsteorier, da skyter hun samtidig hull I den egentlige muren som beskytter oss mot angrep. Respekten for hverandre, at vi står sammen når det virkelig gjelder, at vi har tillit til hverandre, vi trenger å samle, ikke splitte.